Hva er den største utfordringen om når du skal kjøre en så lang transport? Du må planlegge sånn at du ikke kjører deg fast i roen. Du ikke legger den inn til autoværende eller noe. Du må rykke og ballere litt. Og du må se utvei og løsning, mest sagt. Har du noen gang kjørt deg fast? Kjenner, men det kommer vel. Hvor lenge har du vært sjåfør da? Et år eller halvannet år her. Hva er det mest utfordrende punktet mellom Eldøyene og Midtfjellet? Det er i svingen rundt Fitjar, eller hva, ikke hva man kaller det, vi kaller det Fitjar rundt, opp mot Gamlevei. Hvorfor er det vanskeligast? Jo, for det er at man går så fort tilbake, sånn at det er mest sånn svingen i platt for en vanlig runde, så en Y-form. Sånn at du traller kommer så fort inn på innsiden at du kan ta i, så må du svinge deg godt ut og ta god ut og svinge. Hvor lang er transporten inn her i dag? 50 meter.